Det ikke gitar på plata, det flere som påpeker. What the hell, Pete? Så i stedet for gitar så bruker jeg litt forskjellige keyboards, for jeg spiller jo ikke gitar rett og slett. For eksempel den spinetten her. Det er i stedet for akustisk gitar. Det er noen pedaler her. Tegnet her, så aktiverer den det andre strengsettet, så blir det over. Helvete å vedlikeholde alt det på seg, altså man må, den stemmingen holder et par dager, maks. Og så er det fin innstilling av de plekterne her, så det er når den er oppe og går, da er det bare å kjøre på og spille. Men dette er da i stedet for akustisk gitar stort sett, altså jeg brukte den her. 12-streng gitar. Fysisk. Og så er det, trykker jeg den andre pedalen her. Da flyttes det noen pads bort her som demper strengen. Dette er en klavinett som er mye brukt på plata, og dette er jo da en elektrisk versjon av renessanseinstrumentet klavikord, som minner litt om cembalo egentlig, med strenger her, og når du trykker ned en tangent så er det en sånn hammertupp på en måte som slår ned på strengen så den vibrerer. Så det er ikke et plekter sånn som på cembaloen. Sånn den presser ned. Og så er det sånn demping her også. Og denne har jo også noen pickups, så at den kan jo feede litt som en gitar. Så den her har jeg brukt mye med fuzzpedaler og diverse ting da.